Ja, Marius, nå det 6 år siden vi møttes og begynte å kjempe denne kampen for å få fokus på menneskerettighetsbrudd i Norge. Synes du det har gått forover? Ja, Monica, det har vært en lang kamp. 6 år lang tid, så vi langt fra mål, men jeg opplever vel at vi har fått et gjennombrudd, et betydelig gjennombrudd, og at vi har fått en støtte som jeg tror hverken du eller jeg kunne ane konturen av hvis vi går 5-6 år tilbake i tid. Det jo ganske fantastisk å se at vi har fått så stor støtte blant annet i Europaparlamentet, i internasjonal presse, og ikke minst også fra den europeiske menneskerettighetsdomstol, som det vi ser i disse dager. Bare det at vi skal ha om under 2 uker, så skal det være en verdensomspennende markering mot norske menneskerettsbrudd. Og jeg tror det viktig å poengtere at det mot norske menneskerettsbrudd vi snakker om. Som gjør at i hvert fall jeg optimist med tanke på kampen videre. Den langt fra over, men det gir oss som jobber med dette en veldig sånn optimisme da, til å fortsette. Og det gjør jo kampen mye mer morsom å se at det vi faktisk tror på. For det jo, jeg føler jo at det vi jobber for er ikke kontroversielt i det hele tatt. Altså, vi ønsker bare at vår egen regjering, vår egen stat skal respektere våre fundamentale menneskerettigheter. Og det i seg selv kan jo ikke være kontroversielt. Men vi må jo bare erkjenne at det har vært en tung kamp, og det har vært mange tilbakeslag for oss også. Det er det ikke til å legge skjul på, men vi har stått i stormen, og vi mange som har stått i stormen, og vi har et veldig sterkt samhold. Vi har fått et veldig godt vennskap, og vi mange som kommer fra helt forskjellige forgreninger i samfunnet, som møtes nettopp med et felles mål om å kjempe for at våre menneskerettigheter skal bli bedre ivaretatt av et system som dessverre ikke fungerer sånn som skal. Så jeg må jo si til alle der ute som har vært med på denne kampen, og det mange, at det har vært en lang vei. Det en lang vei, og vi definitivt ikke ferdig. Det kan hende at vi må sitte her om 6 år og gjøre om status på nytt. Men jeg tror jo at, litt av meningen med livet å kjempe for noe man tror på. At man må ha noe, det spiller kanskje ikke så stor rolle hva man tror på i livet, men jeg tror at det viktig at man har fokus på noe som engasjerer mer enn seg selv. Altså. Det noe med at man finner felles, man finner vennskap og nye bekjennskaper på tvers av landegrenser og på tvers av grenser i Norge, hvor man møtes nettopp for å sette fokus på noe, og det det jeg føler vi klart. Og den mobiliseringen, du har jo selv kalt dette for en energibølge, og det synes jeg et veldig godt ord, og den energien den vokser seg større og større. Og jeg tror at, som sagt, at hverken du eller jeg kunne ane konturen av det vi vil se den 16. april for eksempel, hvor 100 000 av mennesker rundt omkring i verden vil faktisk møte opp for å vise solidaritet mot det som forekommer i Norge. Altså det jo ganske fantastisk å tenke på at det vil avholdes demonstrasjoner på andre siden av globen, av jorda, som setter søkelyset på det som skjer her. Det har jo aldri skjedd før, så jeg tror vi inne i en god stim, og så får vi se hvor langt det bærer, men det gir nok både du og meg og veldig mange andre ekstra energi i hvert fall til å fortsette videre. For det at vi aksepterer ikke menneskerettighetsbrudd, og det skal vi aldri gjøre heller. Tror du at den motstand vi har møtt i forhold til våre egne styremekanismer, både parlamentarisk og domstolmessig, og mediene ikke minst, tror du det har på en måte vært med og skapt den bølgen av støtte som vi opplever at vi har internasjonalt i dag? Absolutt, altså det i hvert fall jeg reagerer veldig på når det gjelder det norske samfunnet, den urettferdige behandlingen veldig mange mennesker får i det norske rettssystem. Vi ser jo nå, i disse dager så har vi jo sett denne skatteparadisskandalen, ikke sant? Og du ser at det en liten klikk med elitemennesker i Norge som nærmest kan tillate seg å gjøre hva de vil, og det får aldri konsekvenser.
Mens menneske grasrota må stå til ansvar for både det ene og det andre. Gjerne ofte ting som ikke engang medfører riktighet, hvor staten og offentlig konstruerer ting som ikke er i nærheten av å være de reelle tilfellene. Hvis du ser altså at de store gutta, de store fiskene, de kan tilnærmet gjøre hva de vil. Og det at vi har på mange måter satt søkelyset på noe så enkelt som rettferdighet, likhet for loven, det har vært en dyrbar lærdom for mange av oss. Men vi er jo, vi fraviker jo ikke de prinsippene. Vi krever at vi skal ha de samme rettighetene som de store gutta. Og det er klart at når vi nå ser konturene av nok en skandale i Norge, hvor du ser hvordan en liten klikk kan tilnærmet gjøre hva de vil med oss andre, så skaper det lasseri. Det skaper sinne, og det sinne det har generert seg til andre deler av verden. Og det er klart at det er nok ikke tilfeldig, tror jeg, at vi har fått så markant støtte fra blant annet mennesker fra de tidligere kommunistlandene. For de har opplevd undertrykkelse på kroppen. De vet hva urettferdighet vil si. Og de ser at mange av de samme aspektene er dessverre til stede i Norge i dag. Og derfor så opplever vi nå en mobilisering vi aldri tidligere har sett. Kanskje noe tilsvarende det vi så på Island for noen år siden, hvor folk gikk ut i gaten og sa at nok er nok. Og vi kan ikke sitte og se at dommere og advokater leker med våre menneskerettigheter som det skulle være noe tull. Altså. Vi er nødt til å ta og belære disse folkene. Hvis de ikke kan det, så må de enten slutte, eller så må de sette seg inn i det. Så enkelt er det. Og nå er vi inne i denne bølgen, den energibølgen som du har snakket om, hvor stadig flere mennesker kommer til og sier at nok er nok, og nå er det på tide å renske opp i systemet. Og da er denne hjelpen fra internasjonal helt uvurderlig. Så jeg tror at den motgangen, den massive motstand vi har møtt også fra kalle eliten, da, den medieeliten, politikere, domstolen og så videre, har bare mobilisert enda mer. Og jeg synes jo dette med rettssikkerhetsgruppen, som var et veldig godt initiativ. Poenget med den gruppen var jo nettopp at de som kanskje har følt urettferdighet på kroppen, skulle få lov å ha en stemme. Og det ble jo massivt slått ned på da av denne såkalte eliten, ikke sant? Men jeg tror det slo tilbake på dem selv. Fordi at du så at når da man klarte å kvitte seg med rettssikkerhetsgruppen, så dukket altså denne internasjonale mobiliseringen opp kort tid etter, og den snur seg ikke tilbake. Og så du kan gjerne prøve å kutte stemmene på deg og meg og noen andre, men nå klarer du ikke å stoppe den mobiliseringen som er der ute, og derfor tror jeg at vi har i hvert fall aldri vært nærmere målet enn nå. Det er mulig at ikke vi nå måler i vår levetid, men da får andre ta over. Men jeg må rette en vanvittig stor takk til alle der ute som har bidratt til å gi menneskerettigheter en stemme. Altså. Og det er fryktelig mange mennesker som har følt det på kroppen selv, og det er nettopp de som har følt menneskerettighetsbrudd på kroppen selv du skal lytte til. Du kan ikke lytte til folk på Stortinget som sitter bak skrivebordpulten og aldri vet hva urett er for noe. Altså det er ikke der skoen trykker. Så for å avslutte spørsmålet ditt, så det var nok rett. Det var nok hell i UL, for å si det sånn. Det var nok en lykke for oss at vi fikk den motstanden vi fikk. På en eller annen måte så etablerte det energi som vi enda ikke har sett konturene. I like to see you happy. I like to see you happy. Take my hand and I will walk you through the pain. I like to see you happy. I
stand by, saints and holy men are pointing in the same direction of